Okay. Vi spiller slime i dikke. Og vi er litt da sult. Det jeg håper med denne serveren, det at vi blir sultne. Mons, ordner deg! Jeg langt nede. Finner ikke noe jern! Jeg må gå uten å få hete mat. Gå, herregud! Det kunne jo være litt gullalag. Og her savla. Men. Hva det snø og greier da? Oi. Nei, selv. Tilbake da. Å, det blir mørkt. Jeg ser ingenting heller. Gud bedre. Kan du, nei, jeg kan ikke få det lyset. Men du har ikke torches. Nei, jeg har ikke torches. Du må finne kull. Ja, jeg trenger kull. Ja. Åh, jeg fant tre. Jeg fant tre. Det er lenge siden. Ja. Mons, så blir du fanget av på alle trærne, og du nå vet ikke hvor de er. Altså. Jeg har ikke om jeg reiser meg. Jeg hater dritt. Åh, kull! Okay. Er det hule? Ja, det er hule. Ser du det ikke? Nei, det er langt ut. Nei! Hva? Seriøst. Det er bare dårlig hule der. Vi har aldri noe jern. Som vi trenger. Du forteller det her. Vet du hva noe hule? Skal du ikke ha det? Det er veldig hule på hule. Jeg bryter reglene. Ja. Jeg lager dem... Jeg graver meg ned. Jeg har ikke lyst til å gjøre det. Mange sier at det er... Det er ikke lov! Det er ikke lov! Det er ikke lov! Det er helt teit da. Det er lov. Jeg vet jo, hvorfor det er ikke lov? Helt teit. Så jeg må... Disse greiene her, de kan vel lage en skikkelig fin sten av. Så du kan bruke en hak eller vegge og pute. Cool. Jeg vet ikke hva glødende emme er det! Ja, jeg har laget en furnace. Akkurat nå, så har jeg laget en furnace. Så! Jeg graver alt jeg finner. Ja, vi trenger masse av dette. Det er ikke bare det jeg viser deg. Jeg tror ikke vi kan lage så lang video i dag. Men det blir i hvert fall ikke så kort som dette. Litt lenger. Litt.
där längre. Det är lika långt. Lika långt som förr. Nej, lika långt som förr. Ja. Jag har mat. Har du mat? Jag lagar mat, ja. Jag steker mat. Jag kommer snart tillbaka. Okej. Så. Jag är fullt av maten. Har du mer mat? Okej, okay. Har du mer mat över? Jag tänker. Jag steker mat. För jag lagde den på förnu så jag måste steka. Var är det? Kommer du snart rulligt? Lalalala. Åh, er det det her som er den... den... Åh, jo, det var den, det var den, det var den. Jo, den... nei, det var ikke den, men... Okay. Mine, den der, den var kanskje ikke titel av denne. Men ikke stek, det fordi da får vi en stek av en stek. Hvis dere hører noe sånn i bakgrunnen, så er det bare søsteren min og en venn som... Vi prøver å leke ute her, så vi kan finne ut. Det kan være salg til den. Ja, jeg har aldri fått det. Det er den nye som kan ha på den. Hva er det? Hva er det? Ja. Hvor mye trenger du? Jeg tror du bare trenger to eller... Ja, men jeg vet. Jeg skal lage noe kult. En, to... Gleder med to først. Har du plukket dem opp, eller? Plukk dem opp. Men det er noe jeg må lage, siden jeg... Jeg visste ikke helt... Du skal ikke plukke dem opp? Jeg må bare hente noe! Oi, det blir mørkt! Shit! Herregud! Hjelp, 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 hjelp! Mine Louise! Der ja, nå kan vi finne ut hva vi skal lage. Åja, oh, mine god! Ja. Det er til en... Det er til en... Du kan velge hva nå. Lenge siden. Ok, det er skikkelig irriterende, det... Ja. Jeg tror det er bare der til... Ok. Gjør det. Hæ? Nei. Fint, akkurat det er til. Jeg skal lage en stein. Se på den der. Den. Skal du steke steinen? Nei, jeg må steke den til den der. Ja. Ikke kobestånd, men... Smurte kobestånd. Jeg har mye kul, da. Nå er det tre. Vi trenger fire for å lage fire. Null kilo for å lage fire. Nå har jeg 6 stykker. Boom!
Jeg husker den videoen min da jeg laget en sånn bodyguard stein. Noen Minecraft? Ja. Oi. Men det var det på iPad da. Ja. Det er forskjellig en ny rolle. Det hører jeg sykt mange hundre nå. Jeg ser dem ikke. Oi, de er nede der. Han er nede der. Du skremmer vekk av meg. Vi må slutte med den zombie-drapa. Må vi slutte? Nei. Jo, jo. Helt ennå. Jeg skal bare lage noe. Se. Bom. Den skal der. Sånn. Ok, vi er den i stedet. Herlig. Ok, men nå må vi nok slutte gamet. Ha det! Ja!